Velkommen tilbake til to herrer med omfattende kunnskap og innsikt i Midtøsten. Vi har med oss både Asgeir Ueland, som er forfatter og journalist for Dagen og bor i Øvre Galilea, og vi har også Gunnar Gabrielsen, geopolitisk analytiker og tidligere etterretningsoffiser. Velkommen tilbake, begge to. Tusen takk. Takk for det. Yes, det er spennende tider vi lever i, og jeg inviterte dere hit nå denne gangen for å snakke om denne utviklingen i Midtøsten, og spesielt da med tanke på USA og Israel og Iran. Vi har jo sett litt kjekling fram og tilbake mellom blant annet Trump og Netanyahu, og Trump sier nei, dette her skal vi ikke ha noe av, nå må ikke dere ta igjen på Iran etter at Iran bombet mot Israel. Hvordan leser du dette her, Gunnar, med dette her, det bare spill for galleriet som vi ser mellom Trump og Netanyahu, eller hva det som foregår i dynamikken nå mellom disse landene? Nei, jeg tror ikke det noe spill for galleriet, men det så mange bevegelige deler og så mange interessenter i denne konflikten og i Midtøsten, slik at altså det som presteregimet, eller nå det vel revolusjonsgarden primært da, som trekker i trådene i Iran, men de, etter at de egentlig ble militært beseiret, så tok jo de en sånn kurskorreksjon på hva dette egentlig dreide seg om, og stedet for at det skulle dreie seg om dem og regimet i Iran og atomprogrammet, så fikk det til å handle om Hormuz-stredet, som påvirker alle, og så trakk de inn Libanon i det her, og de jo ganske sånn konsekvente da, fra Teheran når de snakker om Libanon, at det liksom for å det jo deres omsorg for Libanon og libanesiske folk de rørende opptatt av, men det jo slett ikke det. Det jo Hezbollah som deres, kalles jo ofte juvelen i kronen til Iran, eller regimet der, for at de har jo brukt, ja, det jo siden tidlig 80-tall at Hezbollah da det ble etablert og blitt bygget opp, og den mengden ressurser som har blitt pløyet inn der, jo ganske enormt, men det jo ikke bare snakk om å selge investeringen, men det jo å lage et mini-Iran, altså utvide Irans innflytelsessfære til å ikke bare være til stede i Libanon, men til å dominere Libanon til en grad at Hezbollah den primære aktøren, og resten liksom bare subsidiert. Og det at de har vært så opptatt av Libanon, altså hvilket ikke for de er opptatt av Hezbollah, jo egentlig den sterkeste indikasjonen på hvilket press Hezbollah under, og har vært og under, og Hezbollah jo på sitt svakeste på lang tid. Jeg tror du må tilbake til begynnelsen, altså på 80-tallet, for at de så satt tilbake, og ikke bare at de svekket materielt og personellmessig, men deres standing i Libanon har jo aldri vært lavere enn det den nå. Så at det nok en sånn en desperasjon der, at Teheran forsøker å berge restene her, altså av Hezbollah, før det går for langt, og at de blir så svekket, at faktisk den libanesiske hæren kan gå inn og ta kontroll i Sør-Libanon, som jo vil være det største nederlaget og ydmykelsen. Samme spørsmålet til deg, Asgeir. Hvordan leser du situasjonen og dette her med Trump i kommunikasjonen offentlig overfor Israel og Netanyahu? Ja, da vi litt etter klokka 17 norsk tid på onsdagskvelden. Og i det vi snakker nå, så hører jeg da israelske jagerfly i lufta på vei nordover, som antagelig går til noen angrep i Sør-Libanon. Jeg leser det kanskje bitte litt annerledes enn Gunnar. Jeg tror at Trump har med å trekke og la Iran få kombinere Hezbollah og Iran med denne forhandlingen om en våpenavtale i Gulfen, så har Trump gitt Hezbollah en slags liten livbøy i alle fall, og det har vi jo sett de siste ukene også på ganske omfattende angrep med disse nye dronene, altså disse fiberoptiske dronene som har angrepet IDF i Sør-Libanon, der IDF begrenset i hvor mye de kan gjøre med tanke på å angripe Hezbollah, i alle fall nord for Sør-Libanon og nord for Litani-elva. Og det har også Iran sluttet seg opp om med disse angrepene mot Israel på søndag og mandag.
eller lørdag og søndag, unnskyld. Og det gjør at Trump har på en måte gitt iranerne lov til å på en måte komme på banen igjen og selge seg inn som Hizbollahs berger og frelser. Nå virker det som, altså i det vi snakker nå, så har jo Trump kommet med nye trusler. Det var angrep mot 4 steder rundt Hormuzstredet nå i går og i dag, og etter at iranerne skjøt ned et amerikansk Apache-helikopter. Så det en overhengende fare for en større eskalering, og da spørs det om ikke Israel også får lov til å gå på Hizbollah enda kraftigere. Men Trump har gitt Hizbollah en liten paraply der som har hjulpet de siste ukene. For som Gunnar sa, at Hizbollah har naturlig aldri vært på så svake som de nå. Men de har fått en anledning i noen uker nå til å gjøre et lite sånn comeback på scenen etter at de har vært frustrerte, de har vært presset, de har etter sigende hatt mange iranere som har vært inn og tatt kontroll over kommandokontroll fra revolusjonsgarden. Og sånn som Israel sitter i det nå, så må de sitte i sør og begrenset hva de kan gjøre nordover. Og inne i sør så pågår det nå det som kalles i Israel, altså den våpenhvilekrig. Det det nye ordet som blir brukt om situasjonen i sør. Men Israel har hatt ganske store tap. De har vel mistet nærmere 30 soldater siden de setter seg inn i Sør-Libanon, og så mange har de ikke mistet på lang tid i Sør-Libanon, og begynner å komme opp i det samme tallet som det var i snitt når Israel hadde denne sikkerhetszonen i Sør-Libanon fra 85 til år 2000, der snitt-tapet i året, som ikke er helt riktig, fordi at det var noen store ulykker og sånn som gikk opp tallet, men da var snittallet på tapte soldater i året 37, og nå det nærmer seg 30 etter noen måneder, så for sett fra IDFs standpunkt så sliter de nå med å kunne operere fritt, og opp mot Bekadal, lenger nord opp mot Litani, og selvfølgelig mot Dahia, altså Hizbollahs høyborg sør for Beirut, og Hizbollah-folk kan da angripe fra nord til sør uten at de kan bli straffet sånn omgående. Så hvis det eskalerer noe videre, så vil nok IDF øke kraftig i Sør-Libanon og gå litt nordover, vil jeg tro i hvert fall. Jeg hørte på journalisten... Ja, fortsett, Gunnar. Om jeg kan ekspandere litt på det, som man sier på engelsk, utvide, heter det vel på norsk. Men for det var jo veldig tidlig et krav fra Iran at en våpenhvile også skulle gjelde i Sør-Libanon, eller med Hezbollah og Israel. Men altså enhver observatør av konflikter nede i området vet jo at altså det er jo ingen av disse våpenhvilene som noen ganger er som en våpenhvile. Det er jo ikke som en norsk og svensk potetbonde som inngår en avtale, og så lar dere være med det. Altså, det fortsetter jo umiddelbart, og det skjedde jo på Gaza. Altså Hamas fortsatte jo umiddelbart, og det skjedde i Sør-Libanon. Altså det er jo avfyrt mer enn 1000 raketter fra Hezbollah mot Israel siden våpenhvilen inntraff. Og det har vært ganske stor IDF-aktivitet inn i Sør-Libanon hele tiden. Og det har også vært det siste døgnet, selv om det synes å være avtagende. Men det store skillet her har vært liksom om IDF har fått lov av amerikanerne å angripe inn i Beirut, altså Dahia, som den sørlige forstaden som er Hezbollah-dominert. Og det har vært såpass eksplisitt sagt fra om det var Trump selv eller administrasjonen, de vil ikke se høyhus i Dahia som ble revet ned, for det er så grafisk, det er så lett å filme. Beirut er såpass flatt, så at det er veldig lett å få den der kameravinkelen hvor du ser hus som kollapser. Så det var liksom, det var triggeren, altså det var grensen for hva Trump kunne akseptere, men de var vel innforstått med at det var jo hele tiden kamphandlinger. Altså det har jo på ikke noe tidspunkt vært spesielt rolig i Sør-Libanon, og heller ikke spesielt Nord-Israel på grunn av beskytningen. Og så hadde du den ene tilfellet av for noen dager siden, da RF, altså en uke siden omtrent, er det vel nå, da de sendte 3 raketter inn i en blokk i Dahia i Sør-Libanon, hvor det er Hezbollah kommandosentret. Det var ikke personer i ute etter her, men det var kommandosentrene. Og den hendelsen, og det er jo da for Iran en sånn rød linje, den hendelsen gjorde at Iran sendte
11, og Oskar har jo detaljene her, men jeg mener det var 11 missiler mot Israel som ble skutt ned. Og i etterkant av dette så var det vel at Iran da skjøt ned et amerikansk Apache-helikopter, som medførte det begrensede angrepet amerikanerne hadde i går mot disse 4 installasjoner rundt Hormuz, da, vest og øst. Så det har egentlig vært sekvensen, men det har aldri vært noen våpenhvile i realiteten, og Trump også sier jo at så skyter de litt, og så dabber de av litt, så skyter de. Nei, det var til og med Eide som sa det, men det var mellom USA og Iran da. Men Trump har sagt noe av det samme om, altså det en slags aksept at denne våpenhvilen, den det den er altså. Men Gunnar, hvorfor var Trump så tydelig på overfor Israel at Israel får ikke lov til å skyte tilbake igjen mot Iran? Hvorfor var det så viktig? Altså dette jo en pågående forhandling som har gått lenge, og fra amerikansk side så har man jo svelget en del kameler her for å holde dette gående, og det jo, altså det presteregimet i altså revolusjonsgarden i Iran har jo ikke gjort noen ting for å holde igjen. Altså de har provosert så mye de kan i form av sine uttalelser, og i form av angrep, og det har vært en gjentatt angrep, ikke bare mot amerikanske installasjoner, selv om man vil si det fra Irans side. Det jo amerikanske militære installasjoner i GCC-land blant annet, men det var også flyplassen i Kuwait og andre. Så at, og amerikansk retorikk har vært veldig nedtonet sammenlignet med slik den var under selve de aktive stridshandlingene. Amerikanerne har vært forholdsvis tilbakeholdende både med hva de har sagt. Tvert imot så har de snakket mye om at dette går fremover, og også handlinger. Og det som skjedde i går i etterkant av Apache-helikopter som sannsynligvis ble skutt ned, jeg har ikke sett noen rapport på det ennå, men fra amerikansk side var det tydeligvis åpenbart nok at det var det som skjedde. Og dette begrensede angrepet de hadde i går, og dette jo den typen planer, altså som planverk, på engelsk heter det contingency plans, og det sånn, hvis A skjer, så gjør vi det, hvis B skjer, så gjør vi det. Så at her har de sannsynligvis, og det nesten helt sikkert, de har vært forberedt militært på den typen hendelser, og så har de designet en motreaksjon som kraftfull, men den var ikke veldig kraftfull, og den gikk mot militære mål, det var radarinstallasjoner primært, samhandsinstallasjoner. Så at, og det på en måte skulle da skape ro igjen. Det liksom titt for tatt da, og akkurat som da Iran sendte 11 missiler mot Israel, så meldte de via mellommenn til USA, det var det, nå vi ferdige. Og så angrep Israel tilbake, og så velte de tilbake den andre veien, det var det, nå vi ferdige. Så at det en slags sånn avveining her da, på begge sider. Asgeir, jeg hørte på journalisten Haviv Rettigour i Israel, som snakket om, han bare spekulerte, sa han da, men han tenkte at dette her med Trumps uttalelse var en sånn, det måtte han si offentlig, men privat så støtter han Netanyahu i, på en måte gjør det du trenger å gjøre, men jeg nødt til å si dette offentlig, og si at dere ikke skal ta igjen fordi overfor araberstatene, overfor Iran og alt sammen, at det mer sånn, at det flere dimensjoner her gående samtidig. Hva tenker du om det der? Jeg har mine tvil. Jeg tror Trump har såpass mye aksje inne i å få en avtale med iranerne som iranerne pusher så langt de kan å unngå. Og det jo 8. april kom denne våpenhvileavtalen og såkalte mellom Iran og USA. Og med påfølgende forhandlinger i Pakistan som det ikke ble noe av. Men jeg tror Trump frem til kanskje i dag har trodd at han skal klare å gjøre det som han tror han skal klare å gjøre, altså å komme til en deal, som han kaller det, og få en avtale med Iran, men iranerne har ikke hatt noe hastverk til å inngå en avtale med amerikanerne. Dels tror jeg på grunn av at amerikanerne ga de denne muligheten til å forhandle med en såkalt våpenhvileavtale, og ikke under press, som var da kontra til det vi så for eksempel i 1991 med Saddam Hussein, som da at irakerne forhandlet under ild, og da amerikanerne fikk da
inngått det som i den moderne tid, i hvert fall den eneste overgivelsesavtalen i et Midtøstensland siden holdt på å si moderne tid i Midtøsten, når irakerne da inngikk denne avtalen og signerte med general Schwarzkopf tilbake den tiden. Så jeg tror jo iranerne har følt seg litt mer sikre på at ok, med det nye regimet som består av revolusjonsgarden i hovedsak, vi litt tøffere, vi trekker av, og en skal også legge merke til at i Midtøsten så det sånn at en må gjengjelde. Altså en kan ikke la det fare, en kan ikke ta den der potetbonden mellom Norge og Sverige-versjonen og si at du skal få tilbake dine poteter til våren eller et eller annet sånt. Altså her handler det om kultur og hvordan folk oppfatter svakhet kontra styrke. Og en skal jo også tenke på at det var Iran som fikk på en måte siste missilene mot Israel nå tidligere denne veka. Og det gjorde jo også at Iran føler seg nok så selvsikre uten at det skulle få noen store konsekvenser. Og i bakteppet der også det som Lack, som Trump sa om Netanyahu, at han skulle ringe Netanyahu, som han sa til Axios, han skulle ringe Netanyahu og be han å ikke svare, men da kom jo selvfølgelig svaret for det. Så jeg tror ikke det er noe spill for galleriet per nå denne gangen. Jeg tror det var mer et spill for galleriet før krigen begynte i februar. Da tror jeg nok det var litt sånn lureri ute og gikk, og litt sånn uvisse signaler. Men de signaler som Trump sender nå onsdag ettermiddag norsk tid, de tyder på at det er i ferd med å eskalere et hakk til, og at Trump rett og slett har gått lei av denne uttalingen som Iran har drevet med, og Iran også har testet grensene litt for mye. Så det da spørsmålet hva som blir da utfallet av dette, og jeg tenker i hvert fall i de baner så langt at en slags amerikansk seier i første omgang, det må være hvis de klarer å få på en måte gjenåpne Hormuzstredet, som nok det viktigste, i hvert fall globalt sett, at en får gang på skipstrafikken på dette kvælingspunktet mellom Iran og Oman i Gulfen, og at en kan begynne å få energi ut til markedene igjen, og det det viktigste i første omgang, men det vanskelig å spå hvordan dette vil utvikle seg, så får vi se mot kvelden og natta om det kommer et amerikansk angrep, men den retorikken som Trump bruker nå i ettermiddag, det nye toner for han har snakket nå x antall ganger, i hvert fall titalls ganger, om at en avtale en dag og 2 unna, og det har vist seg ettertid at det ikke stemmer. Vi skal komme til dette med Hormuzstredet etter hvert. Jeg vil bare spørre deg, Asgeir. Det virket som om Israel har full kontroll i forhold til dette angrepet, i hvert fall nå. Jeg leste at de ikke kom til å kansellere flytrafikk eller noe som helst sånt, at det kom til å gå som normalt, selv med disse iranske luftangrepene. Hva sier det deg? På en måte har Israel såpass kontroll og vet nøyaktig hva som skjer? Du bor jo i Nord-Israel også. Hvordan opplever du dette, og hvordan leser du det der? Nei, altså her i Nord-Israel, altså det begynte jo dette angrepet mot Dachia som var inne på, det begynte jo med at det ble avført missiler inn i Nord-Israel som egentlig ikke var en del av denne våpenhvilen. Altså Hizbollah hadde lov å skyte på IDF i Sør-Libanon, men de skulle ikke skyte på jødiske landsbyer, israelske landsbyer over grensen. Og det gjorde de da, og det var det som eskalerte da nå sist. De valgte å ikke stenge ned flyplassen, det tror jeg fordi at en så hvor mange missiler som kom, og en var forberedt, og en kunne håndtere det. Jeg tror det meste ble skutt ned over Jordan og Syria, alt etter hvilken retning det hadde. I hvert fall har jeg sett det i sånne videosnutter fra Syria, at det er sånne svære raketthaler eller missilhaler som lander i jorda, og de lokale befolkningen bruker det og får betalt for metallet, holdt jeg på å si. Så det var et tiltak, tror jeg, for at det også var et tegn på at det kom til å bli kortvarig, men luftrommet var jo stengt ned over Syria, det var stengt ned over Jordan, det var stengt ned over Irak og over Iran, så det tror jeg ikke er noe en kan forvente hvis det blusser opp skikkelig igjen. Da tror jeg luftrommet blir stengt, og da er det for eventuelt folk som hører på og som sitter fast, da er det å reise ned til Sinai og komme seg over grenser til Egypt, og eventuelt til Sharm el-Sheikh og få seg et charterfly til Aten eller noe i den retningen. Luftrommet blir, så jeg tror dette var bare et tegn på at det var en begrenset runde, som de kaller det for. Altså, det var en kort runde mellom Israel og Iran,
Og en har jo heller ikke sett noe sånn alvorlige angrep fra israelsk side mot Iran. Altså, det var ikke tunge mål som ble angrepet, en så ikke angrep på regimefigurer og den slags. Det var mest radar og et par sånne petrokjemiske fabrikker, tror jeg, som ble angrepne. Og det sier meg at dette var en såkalt runde, og sånne runder har en da i Midtøsten. Ja, jeg vet ikke hvor mange runder jeg har opplevd både med Gaza og Libanon og rundt forbi i regionen opp gjennom året, men det sånn så det varer noen dager, og så stiller det av til neste runde. Men nå virker det jo som om Trump virkelig er klar for å gjøre noe større, men jeg vet ikke hvordan det ender og hva det kommer til å bli. I Nord-Israel så tror jeg folk lokalt tenker på mer på den situasjonen med Hizbollah. Det var et tilfelle her i går der det de kaller for en frilanser, libanesisk væpnet fyr, kom seg over grensen gjennom IDF sin linje i Sør-Libanon og gikk inn på israelsk territorium hvor han ble skutt. Og det er jo selvfølgelig sånn som trigger et slags lokalt mareritt med tanke på hvor djupt det der 7. oktober-scenarioet sitter ennå i den israelske befolkningen. Det er sånne små detaljer som regel ikke kommer i internasjonale medier, men som er alvorlig nok lokalt. Og her i nord så var skolene stengt ned, så ble de åpnet igjen, og så er det snakk om hva som skjer resten av uka. Så kona pleier å si det er 100 km i timen en vei, og så er det 100 km i timen revers den neste dagen. Så du kan ikke forberede seg på noe særlig, du må bare følge med, og så når flyalarmen går, så vet du at ting er i gang. For hvordan opplever du det, Asgeir? Altså, du har blitt så herda og vant til det der at det går liksom ikke inn på deg i hverdagen, eller hvordan er det for deg å bo der? Ja, nei, jeg personlig så går det ganske greit. De rundt meg og vi satt og så Champions League-finalen på lørdag når meldingene kom at skolene skulle stenges på søndag, så da ante jeg jo at noe var i gjære som var litt mer alvorlig enn det vanlige skrammelet som kom fra Libanon. Og på den andre siden så er det jo klart at folk, i hvert fall de som bor litt lenger nord i dalføret, altså innenfor den der evakueringssonen som var etter 7. oktober, de merker det mye mer. De har fått mye mer raketter mot seg der enn akkurat der jeg bor. Og en merker også denne frustrasjonen med altså at hverdagen blir stykket opp, og så er det en dag så blir alle eksamener avlyst for elever på videregående, og så er det liksom, så skal de gjøre neste dag, og så vet jeg ikke hvor tid neste gang skjer, men her er sånn lokalt, det er en liten sånn anekdote å fortelle hvor galt det er, holdt jeg på å si, som vi sier på Jæren. Det er at mens denne runden da foregikk mot Iran, så kom det en melding sånn før det offisielt var avsluttet om at trimrommet i den lokale i gymsalen skulle åpnes opp igjen til kvelden på søndag, og det er jo selvfølgelig et tegn da på at ting er i ferd med å gå litt tilbake til normalen. Så før det ble offisielt erklært at det ikke ble flere angrep, hverken fra Iran eller fra Israel, så var det trimrommet-åpninger som gjorde at jeg følte at nå, ja vel, ok, nå er det over for denne gang. Så trimrommet er på en måte lakmustesten for hvordan landskapet egentlig ligger, hva som det er tegn i tiden for hvordan utviklingen skjer. Men Gunnar, det er den viktigste indikatoren, som de sier. Altså, er trimrommet åpent eller lukket? Det er indikatoren på hvor galt det kommer til å bli. Gunnar, hva tenker du om mulighetene for noe avtale fremover? Hvordan ligger det an på din trimromskala for om dette kommer til å skje? Nei, det var jo litt sånn positive toner fra amerikansk side. Det har det jo egentlig vært litt sånn påfallende positivt lenge. Og at tidligere i uken sa vel Trump at man var 3 dager unna. Og så sent som i går så var det også positive tegn, og uvanlig nok, altså du kan si at 90% av retorikken fra Teheran er jo intenst truende og kategorisk. Langt forbi det som er troverdig. De truer med å ta i bruk nye våpensystemer som ingen noen gang har sett før, og de skal liksom jevne hele nabolaget med jorda. Men det kom en og annen uttalelse fra Teheran, uvanlig nok, som ikke var forsonende, men at de på en måte anerkjente at det var en prosess på gang.
Men så har det skjedd et eller annet, fordi at det var vel, jeg vet ikke, klokka 3 norsk tid, så kom jo den der Truth Social-meldingen fra Trump, at liksom, det var lei. Det var lei liksom at de slepte band etter seg i Teheran. Om Iran har avvist et eller annet, kommet med et eller annet urimelig krav, eller rett og slett bare trenert, og dette trenering er jo noe de kan. Man kan jo minne på at denne JPKA-avtalen som kom under Obama, altså det var 2 års forhandlinger, 2013 til 2015, men det bygget altså på tidligere forhandlingsforsøk. Så at det tar mange år å forhandle med regimet der, det vet man jo. Og det man fikk i 2015 viste seg at det var jo ikke det man trodde man skulle få. For det klarte jo regimet i Teheran å finne ganske mange huller i, slik at den avtalen mistet jo mer og mer sin tyngde. Men nå har det jo skjedd et eller annet da, i disse forhandlingene her, og Trump er jo ikke der selv, så det er jo noen som informerer han, og om det er en direkte linje derfra, fra den amerikanske delegasjonen, eller om det går via Rubio, eller at de alle sitter i Oval Office og har speakerphone og hører på. Men tydeligvis så var det såpass fravær av fremgang at han nå har børstet av denne trusselen som og en av de siste truslene han kom med før våpenhvilen inntrådte, og det var jo å angripe energianleggene i Iran. Og den har nå nevnt, og du kan jo si, i morgen starter jo fotball-VM for en saks skyld, hvor USA er et av arrangørlandene. Jeg vet ikke hvor opptatt Trump er av vanlig fotball, den typen fotball. Det er klart at setter i gang en større sak nå, så vil jo det ta litt av oppmerksomheten vekk ifra det. Og der som amerikanerne har tenkt å gjøre noe, så er selvfølgelig det også et planverk som de har hatt liggende siden måneder tilbake. Så det tar jo tid liksom å fyre opp maskinen i gang. Selv om man har alle brikkene på plass, så skal du liksom sekvensiere rekkefølgen av hvem som går inn og gjør hva, når og mot hvilke mål. Men man kan jo forvente i så fall da, at det skjer i løpet av nattetimene, at det drar i gang, så blir jo spørsmålet i så fall hvor omfattende. Og så er det jo hva venter i den andre enden, fordi jeg tror de fleste er innforstått med at selv om amerikanerne gjør dette, så forandrer ikke det tonen fra Iran. De kommer til å være enda mer militært svekket, og USA får statuert et eksempel, eller får liksom de får liksom vist at nok er nok, og det kan kanskje være nok til å, etter at Teheran kommer til å surmule og kommer til å si at nå trekker de seg, og det var i hvert fall spikerne kista, og nå skal de aldri mer snakke med amerikanerne, så at da kommer de i gang igjen. For man må jo huske på at for USA så er situasjonen såpass normal at de arrangerer nå altså et verdensmesterskap i fotball. Så at livet i USA, bortsett fra høye drivstoffpriser, er ikke så veldig påvirket. Så kan man jo se på situasjonen i Iran, og grunnen til at jeg sier dette, er at noen er litt raske da, med å fremholde regimet i Teheran som vinnerne og sånn, men man kan jo se på hvilken forfatning det landet nå er i. Og de har jo mistet en veldig stor del av sin militært apparat, og hele infrastrukturen, økosystemet rundt urananrikning. Ja, de har fortsatt 440 kilo med anriket uran et eller annet sted, og de har fortsatt sannsynligvis kapasitet til å dra i gang, selv om mye er jo redusert og tapt. Og de har mange missiler i bakken som man ikke klarer å treffe, for at dette ligger jo fjellområder og så videre. Men de påløper jo ca. $500 tappte inntekter om dagen, og nå er det 2 måneder siden våpenhvilen, og krigen begynte 6 uker før det eller noe. Så det har jo vært en drøye 3 måneder med, nå klarer ikke jeg å ta det regnestykket i farten, men det er ganske mange milliarder dollar tapt inntekt. Altså det er bortfall av statens inntekter til 3-4 måneder. Og staten var alt hardt økonomisk presset. Og dette gjelder jo egentlig bare situasjonen for regimet og deres primærprosjekter, som er anriking av uran, bygging av våpensystemer og missiler, bygge opp marinen, som det jo ikke er så mye igjen av nå. Men så var det jo sivilbefolkningen,
og de står jo ikke først i linja uansett når det gjelder fordeling av ressurser fra det regimet der. Så hva de må gjennomgå, det kan man jo bare forestille seg. Men det går greit for regimet, for så lenge regimet sitter ved makten, så det en måloppnåelse. Men Gunnar, dette med apropos fotball-VM, i hvor stor grad det en risiko, leser du, i forhold til terror og sånt mot dette her? Det jo, hvis Iran skal begå terror noe sted, så vel dette et åpenbart mål, det ikke det? Ja, Iran spiller jo selv, og nå ble det sagt fra Teheran, advarsel FIFA, at det ikke skulle være noen forsøk på politiske markeringer fra diaspora-iranerne under kampene, og ville det skje, så ville laget umiddelbart forlate banen. Så det var liksom ultimatum til FIFA, at her skal det ikke være noe flagg med det gamle flagget, som assosieres med Shah-tiden, og det skal ikke være noen politiske markeringer. Det kan jo fort skje. Det klarer jo ingen å forhindre, om du har en del eksil-iranere, og de holder opp plakater eller hva det skulle være. Så at amerikanerne har også innført en del restriksjoner på hvor stor sånn støtteapparat rundt fotballaget Iran kunne ha med, og som Rubio sa, de var ikke interessert i å slippe inn masse revolusjonsgardefolk som fulgte med i kjølvannet av fotballaget. Men terror, det har liksom ikke vært så mye av det hittil, som man kanskje kunne ha forventet, og all den tid Iran selv spiller i fotball-VM, så vel grunn til å tro at de kanskje holder igjen med det også. Hva tenker du, Asgeir? Vi har jo sett eksempler på terror rundt fotballag tidligere, da gjaldt det jo Israel, men du bekymret for den typen ting? Ja, det var vel OL-laget OL, i 72 du tenker på, München. Jeg tror at amerikanerne har faktisk ganske god kontroll, altså på hva som skjer, kanskje litt for god kontroll. Du så jo denne somalske dommeren nå, som ble sendt hjem igjen, som skulle dømme i fotball-VM, og må vel være klarert fra hodet og til tærne, liksom, og han blir stoppet og sendt hjem igjen. Så jeg tror nok at for USA sin del i hvert fall, så dette såpass viktig at de kan ikke la noe terror skje under VM. Jeg tror mer på terror andre plasser. Så nå, i dag så kom det vel ut en sånn felles uttalelse fra både USA og Kanada og de fleste vesteuropeiske land i hvert fall, om fordømmelse av iransk terror på europeisk jord, som gikk ut. Norge også var en av de landene som hadde kommet med den uttalelsen. Så jeg tror jo at folk jo veldig klar over at iranerne prøver seg, og det går jo også mot eksil-iranske miljø, det går mot jødiske miljø rundt forbi i Europa, og dette kjenner vi jo også fra Buenos Aires i 1994, og angrep på dette jødiske samfunnssenteret, som ikke var noe som hadde noe med Israel, det var vanlige argentinske jøder, og den som på en måte sto bak det, en av hjernene bak det, han som i dag er sjef for revolusjonsgarden, altså Ahmed Wadi. Så disse folka som i regimet, men jeg vil bare skyte inn litt i dette med regimet også. Altså, som Gunnar var inne på tidligere i sendingen, så har det jo gått fra et slags presteskap om Khamenei til å bli mer kontrollert av revolusjonsgarden, og revolusjonsgarden, selv om man har noen sterke folk som Ralibaf og den nevnte Wadi, så jo revolusjonsgarden et slags kartell som har drevet med økonomisk vinning på grunn av sine posisjoner, og regimet i Iran jo hele veien i forsvar nå, og de vet jo det at de proxyene de har, altså de drog jo også inn Jemen i denne skyterunden som var i helga, og det klart at for deg så kjemper de om liv og overlevelse, og hvis en skal se på hva som var målet og utgangspunktet med den krigen etter at røykteppet var lagt seg litt, så i første runden så var det antagelig regimeskifte, det var å få kontroll på atomprogrammet, det var å på en måte sette dette missilprogrammet så langt tilbake at Iran ikke kunne skyte, og en har fått et slags regimeskifte, altså over til revolusjonsgarden, men det er ikke en endring med det som ble snakket om, at det var planer å bruke kurderne i Nord-Iran til å gå mot Teheran. Det var planer om å ta ut
alle missilfasilitetene som tydeligvis ikke har lykkes. Altså, det så vi nå sist veka. Og jeg må si også, jeg snakket med en ekspert på dette som har drevet med Iran i flere tiår her i Israel, virkelig djupt inne i dette med atomprogrammet, og han gitt dette før, og gitt at det ikke blir en skikkelig runde til nå, så sa han det at han veldig redd for at Iran kommer til å gå for fulle mugger til å få seg et atomvåpen. Jo før, jo bedre. Det kan også komme via, mente han da, kontakter for eksempel i Nord-Korea. Nord-Korea vet vi var jo involvert i bygging av den syriske atomreaktoren som ble bombet av Israel i 2007, så farene der, og så spørsmålet liksom, når vi tilbake på dette med hale ut tid, altså hale iranerne ut tida fordi at de har en hemmelig lokasjon et sted i Iran der de sitter på nok uranium til å sette i gang en prosess som går litt fortere enn alle venter, og alle vet jo det at atomvåpen det internasjonale forsikringspolisen, sånn at hvis den har et slags atomvåpen, så han nok så trygg som land fra angrep utenfor. Og derfor tror jeg og håper at det blir en slags avklaring mot Iran nå, for sånn som det ser ut nå, vil jeg si at Midtøsten, altså Iran ikke der de var, det ikke proxyene deres heller. Altså stedfortrederstyrkene, hverken Hizbollah, Houthene i Jemen eller selvfølgelig i Syria, der Hizbollah også var, de har blitt jagt ut derifra, men altså, jeg litt skeptisk til at Trump har gitt litt for mye ved dørene og latt på en måte Iran få sette den berømte støvelen i døra, sånn at det har sett opp litt på gløtt der. Og en vet det fra historisk, altså det tar ikke lang tid før ting begynner å rulle og gå igjen. Og heller ikke med Hizbollah. Altså prioriteringene deres ikke nødvendigvis det beste for egen befolkning, hverken i Iran eller i Libanon. Det å fortsette denne kampen som har en religiøs overbygning med å angripe det som iranerne etter revolusjonen kalte den store Satan, USA, og den lille Satan, Israel. Og det kommer ikke til å endre seg i regimet så lenge dette regimet sitter. Det på en måte i DNA til det regimet som nå har styrt Iran i 47 år siden den islamske revolusjonen i 1979. Og så det da også spørsmålet, altså hva andre spillere som kommer på banen. Altså nå ser vi i dag økt retorikk fra tyrkerne mot Israel, tyrkiske nyottomanske interesser inn i Syria og Levanten og så videre. Så der aldri noe vakuum i Midtøsten. Det blir alltid fulgt opp av noe, og som regel så det ikke til det bedre. Altså en hadde disse marxistiske terroristorganisasjonene til palestinerne på 70-tallet, og etterpå fikk en Hamas og islamsk jihad. Og når de begynte å oppstå, så tok ikke folk islamsk religion veldig seriøst. Altså, det var en bipolar verden, men i dette kaoset som eksisterer i dagens verden, så vi inne i en periode som veldig vanskelig, ikke bare i Midtøsten, men her merker en det selvfølgelig bokstavelig talt på raketter som flyger over hodet på deg. Gunnar, USA har jo hele tiden sagt at det primære målet med krigen mot Iran, det jo nettopp atomprogrammet. Hva tenker du, hva status der nå? I hvor stor grad har USA og Israel faktisk klart å ta ut atomprogrammet, eller mulighetene deres for å starte det opp igjen? Hva vet vi om dette? Hvor mye info har vi rundt det? Og hva tenker du Irans muligheter til at de har gjemt unna noe uran, at de kan starte det opp igjen veldig fort? Hva tenker du rundt det? Ja, det jo flere elementer i dette her som amerikanerne ønsker å få gjort noe med, og kanskje det mest prekære, eller akutte, jo de 440 kiloene med høyanriket uran, for det jo slik med uran at jo lenger du anriker det, jo fortere går det videre, slik at når utgangspunktet 0,1% renhetsgrad, og du trenger 20%, eller 3,6-3,8% for å drive kraftproduksjon, eller sivil fredelig produksjon. Og så var det en terskel på 20% fra denne JPK-avtalen, og så har de anriket til 60% og videre. Men det liksom, fra 60% oppover, så går det jo mye, mye fortere.
enn fra 0,1% til 20%. Så det aller meste av jobben var gjort. Og man må jo også huske på at en av åpningsuttalelsene under Genève-samtalene, som var rett før krigen brøt løs, det var at man fra iransk side sier til amerikanerne at vi har nok materiale til 10 atomvåpen, eller 9 eller 8, det var liksom der omkring da. Så det var jo sånn det de gikk inn i forhandlingen med å si. Og dette er jo det, hva Trump kaller det, nuclear dust. Altså det er dette de vil ha, og ikke for at amerikanere trengte å bruke det, vil ha det for å destruere det. Og så har russerne vært frem på, tilbudt seg at de kan ta det. Og så vet jeg ikke om kineserne har tilbudt seg det, eller om det har blitt foreslått fra Iran at de kan ta det, men amerikanere sier nei. Det er uaktuelt at Kina eller Russland overtar dette. Enten får vi det og ødelegger det, eller skal det ødelegges på bakken i Iran, altså utvetydig ødelegges med kontrollregime på plass. Så det er det ene, og dette har jo Trump ved flere anledninger sagt at de har liksom koll på hvor det er, og det er grunn til å tro at amerikansk etterretning har vet det. Sannsynligvis er det langt ned i bakken et eller annet sted, så det er ikke sånn umiddelbart tilgjengelig. Og så er det jo, altså, så med dette materialet så er det jo nok til å kunne utvikle våpen. De må riktig nok lage et våpen ut av det. Det er ikke bare nok å anrike, du må liksom sette det inn i et egnet bæresystem, en eller annen form for missil, som fungerer etter intensjonen, som eksploderer på riktig måte, på riktig sted. Men så er det jo også hele sentrifugeapparatet, og det var jo veldig, veldig enormt og utviklet, og på mange forskjellige steder i Iran, og det er jo det man bruker for å anrike uranet, og det er flere forskjellige generasjoner, og der var det jo begrensninger på hvor moderne sentrifugeteknologi Iran hadde lov til å ha i henhold til JPK-avtalen som ble brutt. Der har nok mye blitt slått ut, selv om veldig mye er under bakken der også. Ja, så er det jo hele den der missilteknologien som skal gjøre det mulig, for at det å sitte med uran uten å ha et våpen som kan sende av gårde, det er liksom mindre skummelt enn at man vet at de har missiler som kan gjøre det. Dette er jo det Sør-Korea har brukt. De har jo ikke satset på noe annet enn dette, og da er det ikke så mange som har lyst til liksom å stikke pinnen i de da. Og det er jo det som er planen, bortsett fra, det er en forskjell fra Nord-Korea og Iran, og det er at Nord-Korea er jo ikke ekspansjonistiske i sine målsettinger. De vil bare opprettholde sitt Hermit Kingdom. Mens Iran har jo hatt en klar intensjon helt siden 1979 om å eksportere den islamske revolusjonen. Og sånn sett så er jo regionen veldig utsatt, og derfor så er regionen også, de har jo sånn delte tanker om det som foregår, for de vil jo ikke ha et sterkt Iran, de vil ikke ha et Iran med atomvåpen. Samtidig så medfører en krig forstyrrelser for deres primærnæringer, innenfor energi, turisme, luftfart eller annet. Så at, men det er i hvert fall dette amerikanere, det er det de har hatt som et sånn ufravikelig krav. Gi oss uranet, og slutte å lage disse våpnene, langt rekkende våpnene. Og fra iransk side så har de selvfølgelig ikke villet gå med på det, for det vil jo være å strekke hendene i været, og da er det jo en papirtiger som har ingenting. Men så har det vært snakk om å fryse atomprogrammet i Iran, og der var det et amerikansk krav, og det var 20 år. Fra iransk side så kom det man med 5, og grunnen til 5 er jo at om 5 år så er ikke Trump lenger der, og da kan man liksom slippe seg løs igjen. Det siste jeg hørte før det havarerte nå tilsynelatende, at amerikanere har liksom gått ned til 15 år, i stedet for 20 år. Ja, så det er vel forhåpningen at i løpet av 15 år så har noe annet skjedd, som gjør at den faren ikke er like overhengende prekær da, som man opplevde at den var da krigen begynte. Ja, for USA og Israel, de klarte vel å ta ut, eller fokuserte i hvert fall på disse områdene Natanz og Fordo og Isfahan, da de skulle angripe og stoppe dette atomprogrammet, men det var vel enkelte områder som de ikke klarte å ta ut, for eksempel dette stedet som heter Pickaxe Mountain. Hva er det vi vet om dette stedet, og kan det eventuelt være sånn at det fortsatt er et atomprogram der? Hva tenker du rundt det, Asgeir?
Jeg tviler på at de har noe veldig stort i sving nå. Etter det har i hvert fall det som har kommet til rapporter, altså jeg vet ikke, jeg har ikke tilgang på gradert informasjon om hva som ligger rundt forbi og sånne ting. Men det jeg så her rett før vi gikk på lufta, det var at det internasjonale atomenergibyrået, det kom en uttalelse fra styret der om at Iran måtte rapportere om hvor mye uran de hadde lagret nå. Og det er jo også en vending da mot noe nytt. Men etter som jeg har forstått, så var hovedmålet på denne siste runden, altså i fjor sommer, da var liksom fokuset på det iranske atomprogrammet, og da endte det opp med disse 2 Midnight Hammer og disse B-2-bombeflyene som Trump snakket om hele veien. Og etter som jeg har forstått, så var denne runden mindre rettet inn mot selve atomprogrammet. Altså det var mer angrep på fasiliteter, forsvarsindustri, missilkapasiteter og den slags. Samtidig, altså hvis vi skulle komme tilbake til Hormuz, så har jeg også snakket med folk i Israel som veldig sånn oppgitt over hvordan det kunne bli en slags overraskelse for alle de der krigsgaminger som de hadde vært med på, som tok for seg et angrep med Iran. Der var blokkering av Hormuzstredet, ikke Hormuzstredet, det er noe annet, men Hormuzstredet noe av det sikreste kortet som var i alle de der scenarioene som en linket opp. Så det at Hormuz-blokkaden skulle bli så overraskende, det eneste som overrasker meg med det, er at amerikanerne som var ansvarlig for den søre sektoren i Iran, ikke klarte å på en måte gjøre nok skade til at det så ble tilfelle at iranerne ikke kunne blokkere Hormuzstredet. Og det overrasker meg litt. Og det andre som overrasker meg litt sånn sett i ettertid, det var jo denne altså Trump nevner det i dag også, altså Iran har ingen marine og ingen luftforsvar, altså flyvåpen, og begge de to var ikke noe sånn der som de kaller for force multiplier. Altså iranske flyvåpen er noen gamle amerikanske fly fra 70-tallet vel, som mangler en del deler, og marinen heller ikke vært noe sånn veldig slagkraftig greie. Så det må jeg si, etter den første krigen som har vært nå fra 28. februar til 8. april, så jeg er litt usikker hva amerikanerne gikk mot når de angrep. Altså, det er selvfølgelig forsvarsindustrien, men hva var det i den sørlige sektoren som gjorde at Iran kunne avfyre disse missilene mot golfstatene, spesielt for de kommer som regel fra Sør-Iran og ikke fra Nordvest-Iran, der som israelerne angrep. Men hva var det som gjorde at Iran klarte å holde det gående med å avfyre missiler gjennom hele krigen, når en da ganske tidlig i krigen fikk oppgitt at 70% av kapasiteten var tatt ut, og alle vet jo at det er en ende på missiler. Det er ikke noe uendelig som pøses ut i 10.000 i døgnet og lager noen missiler. Så det er et eller annet med disse fjellanleggene som det virker som iranerne har lykkes med. Og så er jo det også faren at atomprogrammet kunne ha blitt flyttet inn i fjell i nær fremtid, og da sitter den så djupt inne i grunnfjellet at det er mest mulig å angripe utenfra uten at den sender inn noen folk, liksom. Så det er noen sånne åpne spørsmål her, men jeg tror at, for å si det sånn, hvis fotball-VM begynner, når fotball-VM begynner i morgen, så kan det fort være at det igjen er en litt sånn større konflikt i gang i Midtøsten, i hvert fall sånn som det ser ut per onsdag kveld. Gunnar, vi må inn på Hormuz på slutten av sendingen her også. Hvordan har denne utviklingen gått? Det var jo sånn i starten at Iran stoppet jo mulighetene for oljetankerne å seile inn der, og så kontret jo Trump etter hvert det. Ja, men hvis ikke vi får selge olje, da får ikke dere heller selge olje. Hvordan har den utviklingen gått, og har det fungert, den strategien der? Ja, det er jo blokade, som man sier. Mhm. Og jeg vil jo kalle det at det var liksom å tenke utenfor boksen, fordi
amerikanerne slapp på en måte å fortsette kamphandlingene, og så kunne de heller påføre ganske sånn betydelig økonomisk press på Iran, akkurat som Iran forsøkte å lage et press på store deler av verden, da. Og det er vel så det amerikanerne gjorde var jo å forby fartøy å fylle opp tanke fra iranske installasjoner, så seile ut. Så det er vel overkant av 100 fartøy som har blitt nektet utseiling, og jeg vet ikke om det er 6 stykker som har blitt incapacitated, altså at man har sendt en rakett inn i motorrommet. Der er det jo en interessant norsk parallell, da. Norge og Island hadde jo en sånn torskekrig, jeg tror det var på sent 80-tallet, begynnelsen av 90-tallet. Og da var det en norsk fregatt som sendte en kald granat inn i motorrommet på en islandsk fiskeskøyte, da. De kalte opp og sa liksom trekk bak i skuta, og så skjøt de i stykker den motoren, da. Så det er jo det samme amerikanerne gjør i Hormuz, på de fartøyene som da nekter å seile ut. Så at Iran har utgangspunktet veldig begrensede muligheter for å skippe ut, selv om det går også rapporter om at det skjer. Men i all hovedsak så gjør det ikke det. Så er det jo dette Hormuz-stredet, har vi vært inne på det flere ganger, liksom det her Schrödingers stred, det er åpent og stengt på samme gang, og du har noen tilfeller av fartøy som lurer seg ut, eller som blir eksportert ut, og så er det miner, er det ikke miner, og svært lenge så var det jo ingen observasjoner av miner, men så har det blitt oppdaget via noe med satellittbilder, eller en liten ansamling av miner et eller annet sted, men hovedsaken er jo det psykologiske, og det er jo liksom at i alle tider man ikke vet om det er åpent eller ikke, så vil ikke forsikringsselskapene være veldig begeistret for at fartøyene seiler. Og det var jo litt sånn skriverier i forrige uke om en gresk reder som også eide et eller annet fotballag i Storbritannia, husker jeg ikke hvilket, som hadde liksom bare sagt at det er så mye styr med det greiene her, så vi betaler nå til Iran, så kan vi i hvert fall seile inn og ut. Og der er stykkprisen opp mot $2 millioner, men han mente at det svarte seg kontra å seile rundt Afrika og litt andre opsjoner. Og det siste er jo denne konstellasjonen, 40-landskonstellasjonen, under ledelse eller initiativ av Frankrike og Tyskland, eller Frankrike og Storbritannia, tror jeg det var, som da skal drive med minerydding etter at krigen er over. Så det er jo flott. Det er liksom når alt uansett er ordnet, da kan man sette i gang det her maskineriet med 40 land som skal bidra og rydde Hormuz-stedet. Så det er sikkert fint om det er noen miner der, men den kommer jo litt i etterkant da, av det som foregår. Så at stredet er egentlig i all hovedsak stengt for reell gjennomseiling. Og slik forblir det nok inntil noe annet skjer, men det skulle jo være åpent etter våpenhvilen, men den har jo Iran ikke helt liksom innfridd da, med vilje selvfølgelig. Men Asgeir, burde ikke dette begynne å svi økonomisk for iranske regime, at ikke de får solgt oljen sin? Skulle du tro at dette her måtte la press på dem, at de ville vike etter hvert og være mer medgjørlig, eller hva tenker du rundt det? Nei, jeg vet jo at den iranske økonomien var i fritt fall før krigen, og har falt enda mer etter krigen begynte, men da har han jo en over på andre ting. Altså, der er iranske penger i utlandet, for eksempel i noen av golfstatene som er kjent. Der er nok noen sånn dealer på kammer, som for eksempel med olje til Kina. Jeg regner med at det kan være at det går ut noen laster den veien. Vi har jo ikke 24/7, altså det står ikke noen webkamera i Hormuzstredet dessverre som kan fortelle oss hvem som seiler inn og ut, og selv om det er sånn AIS-er som man kan følge med, så skrur de vel av AIS-en når de seiler, holdt på å si ulovlig. Der er også utskipningshavner lenger sør i Iran, selv om at det meste av olje går ut fra Kargøy og langt nord i Persiske Gulfen. Så klart det svir jo, men altså det som svir mest er vel at det øker energiprisene generelt i verden, men nå er vi jo inn i sommeren i den nordlige halvkule i hvert fall, og det gjør jo det at du trenger ikke sitte med dynejakke og pledd for å holde deg varm, at det er for dyre energipriser rundt forbi. Det er litt dyr bensin og sånn foreløpig, og flybensin, men så langt så
så holder det, men regimet i Iran også, at jeg må huske på at de tåler en del. Altså det er ikke de som lider under økonomiske vansker. Altså det folk i Iran. Og det var også bakgrunnen med denne økonomien. Det var også bakgrunnen for disse store demonstrasjonene som begynte i romjula, og som endte det opp med at regimet slakta ned flere tusen. Det er ennå ikke sikkert hvor mange det var, men det var snakk om flere tusen demonstranter. Og det var jo det som fikk ballen til å rulle på en måte denne gangen òg. Så jeg tror Iran ikke kommer til altså økonomi får ikke iranerne til altså regimet til å legge ned kort og si vi gir oss. Altså det tror jeg ikke. Altså der er andre ting som må skje. Og hva som må skje, det er vanskelig å spå, for jeg har vanskelig å se for hva strategien til Trump er. Altså Trump er Trump. Han kommer på noe en dag, og så prøver han noe annet neste dag, og så går han litt lei, sånn som han gjorde for eksempel i Jemen i mars 2025, han var valgt igjen. Han angrep Houthiene i Jemen og fikk åpne opp Bab el-Mandab, så avsluttet han jo den operasjonen, og Houthiene, som er iransk proxystyrke, kunne jo fortsette å skyte missiler, for eksempel mot Israel, som de også gjorde nå i helgen. Så det er vanskelig å spå, men altså, i tillegg så er det jo prosjekt på gang som har sikt, men det vil ta tid, altså fra Emiratene som skal bygge en ny rørledning som går ut i Oman-golfen, så de slipper å seile inn i Hormuzstredet, men det er ikke gjort på en halvtime. Og så må en også huske på at på 1980-tallet, når TV var mye bedre og det var bare en kanal, så var det den såkalte tankerkrigen som varte i årevis med tankskip som ble beskutt, og når krigen mellom Iran og Irak raste, og det endte jo opp med at amerikanerne flagget alle tankerne over på amerikansk flagg og ekskorterte de med marinen ut av golfen. Men det tok jo ganske lang tid og flere år, så det roet seg, og vi klarte å overleve det den gangen også. Men det er jo klart, alt er jo mye mer knyttet sammen nå enn det var den gang. Altså den globaliserte verden var ikke like globalisert i 1980 til 1988. Så ting har jo endret seg, og samtidig så er jo også avtalen mellom Kina og Iran, altså kineserne fikk en veldig god pris av iranerne, for Iran har jo vært under boykott, altså de kan ikke eksportere det de vil av olje, heller ikke før krigen begynte, så vi får se. Og så er det også interessant, altså Trump var jo besøkt Xi i Kina, og jeg hadde trodd det skulle kanskje komme noen signaler etter det besøket om at denne krigen, eller denne våpenhvilen, skulle begynne å gå over i en slags løsning eller en avtale. Så det handler jo om å inngå en avtale som skal føre til en avtale. Det er ikke en endelig våpenhvile det er snakk om. Så jeg ble litt overrasket at kineserne ikke var mer på banen der, så det virker jo som kineserne også har et eller annet ess i ermet som gjør at de ikke stresser i hvert fall. Det er i hvert fall sånn som jeg ser det per nå da. Gunnar, hva sier ditt 3-dagers og langtidsvarsel for Midtøsten fremover, hvis du skal se inn i spåkula og si hva du ser kan komme? Jeg tror det er en overhengende mulighet for at det blir noen amerikanske angrep, med mindre noen andre klarer å komme inn og få Teheran til å si nok til at det fremstår som det er fortsatt forhandlinger. Men det var en delegasjon jeg leste, er det Qatar, som har liksom involvert seg igjen her nå. Men jeg tror Trumps tålmodighet, det er ikke bare snakk om tålmodighet, men det er liksom å sette skapet, hvis skapet skal stå, ellers så kommer jo dette til å vare i det uendelige. Og det er ikke sikkert det hjelper noe, men da har man i hvert fall statuert tilbake, og dette er jo liksom samtale, forhandlinger gjennom maktbruk, og det er jo slik det er i Midtøsten. Altså du når ikke en avtale ved å liksom føye deg og være enig. Du må være hard i klypene. Og det har ikke amerikanerne egentlig vært nå siden våpenhvilen. Men det har Iran vært. De har pushet dette langt forbi det rasjonelle for oss, men det er jo fordi de føler seg trygge nok på regimets overlevelse.
Så det får se hvilken anbefaling Trump får fra sin stab, fra sine rådgivere, hva de mener er militært hensiktsmessig, men også med tanke på å komme videre i denne her eller denne her forhandlingen da, som har låst deg helt. Men jeg tror det er en fair sjanse for at det er en del forhold som taler for imot, men jeg tror det er en rimelig sjanse, eller rimelig å anta at det blir et begrenset, men hardt slående amerikansk angrep mot Iran. Ser du det samme langtidsvarselet, Asgeir? Ja, altså, for det første så var jo pakistanerne faktisk litt sånn negative tidligere i uka, som fikk meg til å tenke at nå er det noe som har skåret seg, for så langt så har Pakistan signalisert ja, vi snakker og vi holder på, og det går fremover sakte, men det går fremover. Og det siste var vel, jeg lurer på om det var på mandag eller noe, at signal fra Pakistan var negative. Jeg ser også stor sannsynlighet for at det blir enda et amerikansk angrep etter denne straffeekspedisjonen som var nå siste døgnet. Men altså, hvor langt og hva, det gjenstår å se. Og så vet en jo at ting eskalerer fort. Altså, skyter Iran mot Israel igjen, går Israel inn samtidig med amerikanerne igjen og angriper i nord og inn mot Teheran. Og så vet en jo også det som regel at når åpningsskuddet faller, i hvert fall hvis israelerne er involvert, så går de etter høytstående folk i regimet. Og hvis det skulle skje igjen, så tror jeg at han Vaidi som leder revolusjonsgarden er nok et av målene muligens. Men det gjenstår å se, og så ser det også ut som vi ikke får noen sånn løsning i denne bolken heller, men det får vi se hvordan går. Men samtidig så har en jo et fysisk press gående mot Iran, da, i kontra at en slapp de av kroken på en måte sist gang, og forhandle i god tro, som vel er det som amerikanerne har gjort. Men samtidig så er det også en utfordring, tror jeg, at den administrasjonen som er i Det hvite hus for tida, ikke er noen sånn djuppleiende Iran-eksperter, og en vet aldri hva som skjer. Men det overrasker meg selvfølgelig litt at Trump truer nå når vi står på en måte mindre enn et døgn før åpningskampen i fotball-VM. Jeg hadde trodd det skulle bli en slags VM-fred, men ditt og ei, men det der gamle mantraet fra klassiske Hellas om at fred under OL og så videre, det er jo lenge siden vi har sett det. Så jeg tror på en eskalering, og da tror jeg også Israel vil øke presset mot Hizbollah i de timene og de døgnene som det eventuelt, for det er en sjanse som de ikke kan la gå fra seg når Iran igjen da prøver å knytte sikkert Hizbollah inn mot Iran på en eventuelt våpenbil. Det blir spennende å se, for la det bli siste ord i sendingene. Tusen takk til dere, Asgeir Ueland og Gunnar Gabrielsen, for at dere var med og analyserte Midtøsten i dag. Hei kjære lytter, og tusen takk for at du hører på Henrik Beckheim podcast. Denne podden er folkefinansiert, og om du har lyst til å støtte arbeidet med denne podden videre, så kan du vippse et valgfritt beløp til VIPS-nummer 823278. Jeg setter stor pris på enhver støtte du har lyst til å gi. Tusen takk.